Vi er altså på det Greteskjær i Ny-Hellesund. Vi er tilbake på gamle trakter. Det er en uke siden sist vi var her. Ja. Vi vant vel ikke med sjekterese, men det ble mye omtalt om denne skutergreiene. Så da er vi tildelt en og skulle få lov å komme her på Olsok og kjøre vannjet. Ja. Så det var jo en fornøyelse, selv om det er jo alt for mye bråk, og der ser jo bare det lavere stemning med snekkene rundt bålet i Ny-Hellesund. Ja, det var det som du... Altså, du kjører jo noe som du egentlig var en veldig stor motstander av. Jeg er egentlig en veldig stor motstander av det, men det er jo litt sånn at av og til så må en jo bevege seg litt ut forbi komfortzonen. Så jeg håper ikke min mor ser dette heller, men... men det var i hvert fall veldig, veldig gøy forrige lørdag på skutereis på sjekterese. Det var fantastisk, så vi gleder oss til neste år. Det gjør vi. Og du holder deg til 5 knop hjem nå? 5 knop hjem. Vi er aldri over det, så nå har vi vært ute til havs i dag, for der er det lov å kjøre. Ja, utenfor vernesonen. Utenfor vernesonen, ja. Så vi holder oss der. Makrell har du fått, da? Makrell har jeg fått, så det er mye du kan gjøre med disse vannjetene. De sier det at de ikke kan brukes til noe, men jeg har i hvert fall fått mine 10-12 her, og så vi skal hjem nå og ha en god middag, og det blir makrell i dag i hvert fall. Og jeg har brukt vannjetten til å få disse her med, da. Så det går an. Tom Arne Aamodt, du trenger ikke bare å bråke rundt. Du kan faktisk ut og fiske litt og kose deg.